Hei, i denne filmen skal jeg vise deg hvordan jeg bruker leseteknikker og annoteringsteknikker på en iPad. Det jeg skal vise deg er et bestemt program som heter PDF Expert. Og dette programmet skal jeg nå vise forskjellige funksjonaliteten. Mange av dere er sikkert vane med å sitte med gulpennen og streke ut i bøker mens man leser og fører notater ved siden av. Nå skal jeg vise meg hvordan du kan ta denne type teknikk over til en digital verden med PDF-ekspert. Her er jeg kommet inn i programmet. Jeg har allerede logget meg inn, lagd en bruker. Og som du ser borte til venstre, så har jeg logget inn i en del tjenester, sånn som Google og Dropbox og sånne ting. Så jeg er allerede logget inn. Jeg går inn og har da en god del forskjellige artikler. For eksempel en PDF som jeg da vil gå opp og føre notater på. Jeg går inn i de jeg allerede har, og går inn i for eksempel PDF-en om ark- og app-undersøkelsen. Her ser du allerede at jeg har vært inne. Jeg har ført mine notater, så hvis jeg blar meg litt fremover, så kan du se på noen av de notatene som jeg da allerede har ført. Merk at jeg fører fortsatt strategi med en farge i forhold til overskrifter. Jeg kjører gul farge i forhold til viktig tekst. Det er viktig å ikke ta og gule ut for mye. Og så bruker jeg rød konsekvent på begreper viktige ting. Så ser vi mellom her. Her har jeg da gått igjennom en tekst. La oss titte nå på denne teksten her, hvordan vi for eksempel skal føre disse notatene. Jeg klikker på skjermen, får da oppe til venstre, så er det tre ikoner som vi skal nå titte på. Vi begynner til venstre med å trykke på pennen. Da får jeg fram en verktøymeny borte til venstre. Jeg skal vise de forskjellige nå. Det første jeg kan vise er at på pennen, så kan jeg velge, holder inne pennen, og så kan jeg da få sette en strek. På farge her, så kan jeg holde inne farge, og så kan jeg velge en annen farge, for eksempel hvis jeg vil skrive NB i margen med tekst. Jeg kan også pusse ut med viskelære, så hvis jeg vil ta vekk den streken, så pusser jeg vekk med viskelære. Hvis vi går til neste, så er det den tegning med forstørrelseglass. Da kan jeg skrive husk dette. Og hvis jeg vil lengre bort, så trykker jeg bare på pil til høyre. Viktig. Dette er selvfølgelig lettere hvis jeg har en digital penn for å skrive på iPaden. Jeg brukte nå fingeren. Så det er en zoom-in-funksjon. Så har vi rett og slett tekst, at jeg kan gå inn og skrive tekst i dokumentet, trykke på T-en, går inn, viktig, skriver jeg der, på denne måten, dan. Og da skriver jeg inn i selve teksten med maskinskriving. Hvis jeg skal utheve noe, så kan jeg bruke former. Hvis jeg for eksempel tar her, så sier jeg at dette her er viktig, Magnus. Så da tar jeg viser ut med det området og tar en overgang. Haka oppe til venstre for å gå tilbake til vanlig meny igjen. Så kommer kanskje det viktigste av alt. Det er, i hvert fall for meg, altså tusjemetoden. Holder inne knappen for å velge forskjellige farger, og jeg bruker da typ blå på overskrifter. Går på overskriften og drar over det området jeg vil ha. Og når det er akkurat, så slipper jeg. Og da har jeg merket det området med gul overstrykningspenn. Så vil jeg for eksempel ha et begrep, så velger jeg da en annen farge. Her for eksempel, og jeg kan gå ned og si at videodata er et viktig ord og et begrep som jeg vil ta, og kunnskapsinnhold er også et viktig begrep jeg vil ha med meg. Hvis jeg vil ha med meg utguling, så går jeg tilbake igjen, velger gul, og så kan jeg dra utover det området som jeg ønsker å ha med i denne utvalget på denne måten. Så dette er den viktigste måten kanskje. Jeg kan også gå inn på skrift og understreke, at jeg går inn og trykker under forskjellige steder,
Hvis jeg skal gjøre feil, så har jeg nede til venstre angretasten, at jeg kan ta vekk det siste jeg har gjort, og så kan jeg angre bakover og bakover, og så videre. Jeg kan sette inn merknader, trykke på merknadsknappen, trykke inn et eller annet sted, og da får jeg opp en gul lapp, merk, og så skriver jeg merknaden. Og så trykker jeg på dokumentet igjen, da vil det stå tre prikker, og de tre prikkene de viser da at her er det en merknad, så hvis man vil gå inn og titte, så man trykker på de tre merknadene for å få opp den gule lappen. Jeg har også vært inne og brukt denne funksjonen som heter stamps. Da har jeg lagt inn selv, man trykker på pluss opp i hjørnet for å lage en egen, men jeg har lagt inn en egen som heter viktigere for eksempel, og så trykker jeg inn der skal jeg ha den som heter viktig, og jeg kan velge hvor stor han skal være på dette her. Hvis jeg finner et sabla bra sitat, så går jeg inn, og så velger jeg sitat, og så putter jeg det inn slik at jeg skal huske senere hvor jeg henter det sitatet enn. Ok, dette var de vanlige notatfunksjonene. La oss titte på også den som heter AA. Og her er det spesielt en som jeg er opptatt av, og det er den som heter Text to Speech. Så hvis jeg enabler Text to Speech, altså aktiverer tjenesten, så kan jeg gå inn, og så kan jeg trykke på play. Handlingen. I tillegg til å se på engasjement som observert handling over tid, har ArchiveGap inkludert en pre- og post-test i alle de 12 casene. Disse testene måler læringsutbytte som elevene har hatt, basert på kompetansemål i det spesifikke læringsforløpet 1,5. Der ser vi at vi har en talesyntese som leser opp teksten for meg. Hvor jeg på dette hjulet, så kan jeg stille språk og hastigheter på lesing og sånne ting. Til slutt så vil jeg vise dere til at man blar altså i, hvis jeg går tilbake til preview, så hvis vi titter opp i høyre hjørne, så er spørsmålet hva gjør vi med disse notatene når de er ferdige? Og her har jeg flere muligheter. Så hvis vi titter på den pil opp, opp i høyre hjørne, trykker jeg på den. Og da velger jeg som regel save preview, altså da kan jeg lagre det. Men jeg pleier å bruke den som heter send by email. Man kan selvfølgelig også printe ut notatene med annotasjonene på. Men jeg velger send email, og her har jeg tre muligheter. Den første, det er at jeg sender PDF-en med notatene mine oppe på. Det andre valget her, det er flatten copy. Det vil si at jeg sender den til en kollega eller en venn, men de kan ikke forandre på dette her. Det blir et flat som et papir, et bilde. Den jeg er veldig glad i er den siste. Det er summary, annotation summary. Det vil si at jeg sender en e-post til en person, meg selv eller andre, der jeg bare får oppsummert det som er gula ut av sitatene. Så jeg får en slags veldig sånn sammendrag av det jeg har gjort. Og den sender jeg da på e-post og får opp en side der det står side 1, tok jeg sånn og sånn, side 2, sånn og sånn, så man kan gå tilbake eventuelt til det store dokumentet senere hvis man ønsker det. Her er det selvfølgelig lurt å, hvis man skal sende noen, å sende en kombinasjon både av sammendraget og dokumentet med mine annotasjoner på. Dette var et eksempel på et program på hvordan du kan føre notater og lese tekster på en iPad.